også. Ja. Oppdraget mitt handler om utfordringer for psykisk helsevern for barn og unge. Før jeg går direkte på det, så har jeg tenkt at det litt viktig å peke på noen premisser som jeg ser som sentrale. Blant annet det at de fleste psykisk syke og rusmiddelavhengige foreldre som har omsorg for barn, gode nok foreldre. I hvert fall ut fra barnevernslovens definisjon av det. Men i det minste så ønsker de alle å være gode foreldre, også når de ikke har daglig omsorg for ungene sine. Og alle foreldre gjør sitt beste ut fra sine forutsetninger, selv om praksis kan være langt fra god nok. Dessuten så er det viktig å holde fast ved, kanskje spesielt for voksentjenesten, at foreldrerollen en viktig verdi, en viktig funksjon, som har positiv verdi å fokusere på for de voksne. Men hvorfor skal vi nå fokusere på de barna her? Hva hensikten med det? Altså, en ting at det en kjent geologisk risiko, en kjent psykosocial risiko for mental helse, men også somatisk helse og for livskvalitet for disse ungene. Det handler både om genetikk, det handler om svangerskapsfaktorer, det handler om samspill og omsorg, og det handler om miljø og nettverk. Men en annen viktig forhold fra et samfunnsperspektiv at denne gruppen kan identifiseres, den kan selekteres, for å bruke en prinsipiell begrepet her. Altså, det mulig å fange opp denne befolkningsgruppen, disse ungene, for eksempel ut ifra foreldrenes hjelpsøking eller foreldrenes tilstand. Dessuten så det viktig fra et samfunnsperspektiv at det mulig å få ut en helsegevinst i denne gruppen, både kortsiktig og langsiktig, både i forhold til livskvalitet og i forhold til mental helse. Dessuten, og det ikke minst viktig, det mulig å gjøre noe. Det finnes forebyggingstiltak, og det finnes tidintervensjonstiltak som enten har en vitenskapelig dokumentert effekt, eller som i hvert fall har en sannsynlig effekt som vi kanskje kan dokumentere etter hvert. Så synes det viktig å holde klart for seg at det en svært stor spennvidde i den barnebefolkningen her. Fra godt fungerende barn, som lite berørt av foreldrenes problemer. Vi har barn som overtilpasset, som har kommet flere problemer. Og til unger som sårbare, predisponert for problemer, alvorlig traumatiserte, har blitt forsømt, ganske plaget barn. Jeg har lyst til å se litt nøyere på de to dårligst fungerende gruppene i den listen der. De som har en alvorligst risiko unger som kan ha med seg en biologisk skade av rusmiddelbruk hos foreldrene. Det omfatter å ha unger som har en genetisk sårbarhet med seg. Det unger som kan ha vært utsatt for tidlig omsorgssvikt. Det som kan ha opplevd alvorlige samspillsproblemer som har satt tunge spor i utviklingen deres. Det kan ha utviklingsforstyrrelser, det kan ha traumatiske erfaringer med seg, det kan mangle alternative voksne å få omsorg fra, de kan mangle venner og ha sosiale vansker og ha umodne mestringsstrategier. Men den mellomgruppen, nummer to i lista på forrige side, har kanskje mer en langsiktig risiko. Her og nå har de en normal utvikling. De kan være overtilpasset, være man de ekstra greie og pliktoppfyllende, og som så ofte de klarer å gjøre det de skal på skolen, som hjelpsom for læreren, fungerer bra i sosiale miljøet, en plussressurs, men faktisk, og har på noen vis en akseptabel for omsorg fra foreldrene sine, minimum i det minste, men de tar ut den omsorgsrollen her også hjemme, og blant kamerater, og i skoleklassen. De går inn som voksne som tar ansvar for andre. Og det en belastning som har kanskje en større langsiktig helserisiko ved seg enn vi har klart å avdekke enda. I tillegg så kan de slite med skyldfantasier og skamfølelse. Følelse utenfor og annerledes enn andre unger eller ungdommer. Og være redd for sin egen framtid, sin egen helse.
Vel, la oss nå se på det som var oppdraget med utfordring for psykisk helsevern for barn og unge. Jeg har valgt en forholdsvis kritisk innholdsvinkel til den, det oppdraget, fordi det en god kollega snakker om. Det er ikke sikkert alt det sier gjelder hele Norge, og det gjelder sikkert ikke alle som arbeider i bruk, men det gjelder noen, og det gjelder i hvert fall tradisjonen for oss. Hovedproblemet i forhold til å skulle møte denne gruppen barn, unge og familier for BUP faktisk en etterspørsel. En etterspørsel etter kompetanse fordi at BUP kan noe som har anvendelse, som har verdi, som kan brukes i disse familiene. De vet noe om å snakke med sårbare barn. De vet noe om barns problemuttrykk. De vet noe om foreldrefungering. Og de vet noe om endringsarbeid med barn, ungdom og foreldre og familier. Og mange andre i tjenesteapparatet har behov for denne kompetansen. Riktig nok er det faktisk til en viss grad sånn at andre kan ha en overdreven tro på hva en kan utrette med denne kompetansen. Så hovedutfordringen, hvordan dele kompetanse effektivt. For eksempel overfor voksentjenester i form av konsultasjon om vurdering av barn og samspill, samarbeide om hjelp til foreldre, samarbeide om familietilnærming i disse familiene. Og barnetjenester kan ha bruk for samarbeid om forebygging og tidlig intervensjon. De kan ha bruk for konsultasjon om vurdering av barn og samspill, og så videre, noen eksempler. Men la oss ta noen flere problemer. Barnepsykiatrien, psykisk helsevern for barn og unge, har også et kompetanseproblem. De mangler ofte det de kunne ha bruk for av kunnskap om voksenpsykiatri. De vet for lite om rus, og de vet for lite om barnevern. I hvert fall vet for lite om hva som er den faktiske fortolkningspraksisen av barnevernsloven i norske fylkesnemnder og rettsinstanser. For den er kanskje et godt stykke fra hvordan norske fagfolk tenker at god nok omsorg for barn er. Så utfordringen for psykisk helsevern barn og unge er, skal en utvide kompetansen sin, eller skal en satse på andres? Skal en satse på rekruttering, skal en satse på egen kvalifisering, eller konsultasjon med andre som vet dette? I hvert fall er det nødvendig for enhetene å forstå at de har bruk for å kunne noe om alt dette her, for å hjelpe disse ungene og disse familiene på en adekvat måte. Det er også noe jeg vil kalle et kulturproblem, som handler om en ubalansert tilnærming til foreldre. Den kan ha mange varianter. Men det alvorligste basisen er kanskje det at psykisk helsevern barn og unge har ikke en gjennomført god tradisjon på å spørre aktivt om foreldres problemer. Foreldreproblemer er ofte tabuisert og fortia i familiene, så hvis vi ikke spør om det aktivt, og spør om det på en selvfølgelig og en naturlig varetagende måte, så får du ikke vite det. Du får vite det når du har fått tillit, og hvis du spør. Et annet tradisjonsproblem er at en noen ganger går i den grøfta å bagatellisere eller å overse foreldreproblemer. Noen ganger så kan det henge sammen med at den går inn i en ukritisk foreldreallianse på bekostning av ungene. Men den motsatte grøften finnes også, at den diskvalifiserer eller bedreide foreldre for deres utilstrekkelighet. Og noen ganger gjør en det på basis av å ha gått inn i en ukritisk ungdomsallianse. Så utfordringen på dette området er for det første, det viktigste kanskje, å ha gode rutiner på at den alltid spør om foreldres rusatferd og psykiske helse. For eksempel i sammenheng med å bruke familiekart som et utredningsverktøy. Det kan være en måte å gjøre det på. Dessuten at en klarer å praktisere det kravet som finnes om å måtte ha en allianse og en samarbeidsrelasjon til både unger, foreldre og ungdommer. En av delene er ikke nok. Det er også et krav om å anerkjenne foreldrenes betydning og verdien av foreldrenes gode intensjoner, også om de ikke klarer det i praksis. Og en må lære seg
å kunne påpeke problemer direkte og tydelig, uten å gjøre det bebreidende. Om det oppleves for bebreidende, det en større sak. Men må vite noe om hvordan gjør en det. Og en må ha med I tanken om hva det bruk for, hva som ens arbeidsoppgave, også det å skaffe foreldre behandling, støttetiltak eller habilitering, eller hva det måtte trenge. Den fjerde problemet, tradisjonsproblemet I psykisk helsevern barn og unge, handler om forholdet til barnevernet og bekymringsmeldinger. Den gamle tradisjonen har I hvert fall vært at bekymringsmelding lik å ha gitt opp. Både ved at en sender en bekymringsmelding før en har gjort alt en tror det kunne være bruk for, og ikke synes at noen ting fører fram, og faktisk gir opp. Dessuten at en har en forvane at når en bekymringsmelding sendt, så slutter en med tilgangene sine. At det siste utvei når alt prøvd. En har også en et tradisjonsproblem på å gjerne ville diktere barnevernstiltakene og barnevernsvurderingene og beslutningene. Og BUP og barnevern har en dårlig tradisjonshistorie på gjentatte eksportforsøk mellom hverandre. Utfordringen å få til å arbeide åpent og direkte med familiene I forhold til bekymringsmeldinger, slik at det ikke noe som kommer overraskende på noen av partene, og at det skjer lenge før en har gitt opp. At en ser det som sin oppgave å arbeide med å forklare, motivere og kanskje få på plass et samtykke til denne bekymringsmeldingen. Og at en gjør det både på veien til en bekymringsmelding og etter en bekymringsmelding, som trengs for å forsøke å få til å opprettholde samarbeidsallianser likevel. Og ikke minst at en har som tankegang at tiltaken har satt I gang, egen eller andres, skal fortsette etter bekymringsmeldingen, skal ha en kontinuitet, enten det gjelder ungene, ungdommer eller foreldrene. Og ikke minst at når en skal arbeide med tiltaksutfordring, at det utforming, at det verken noe en forsøker å diktere eller overlate her litt til barnevernet, men går inn I forpliktende samarbeid om hvordan skolen gjør det beste ut for det. Vel, det siste problemet jeg har lyst til å tenke på et forståelsesproblem som handler om at en tilnærming enten det en teoritilnærming et forståelsesnivå en intervensjonsmetode eller hva det måtte være aldri tilstrekkelig det bruk for flere perspektiver og nivåer I forståelsen det bruk for å se at barn og familier kan ha flere problemer samtidig Og det bruk for å se at det kan være påkrevd med flere typer tiltak samtidig. Riktig nok, så synes jeg faktisk dette et enda større problem I andre tjenester. Utfordringen, hvordan det skal få det til, ikke tenkt å gå inn på, for det handler faktisk om det psykisk helsevern for barn og unge skal holde på med, nemlig indikativ hjelp, utredning, behandling og tiltak. Det burde de kunne. Tilbake til det jeg tenkte på som hovedutfordringen, nemlig hvordan dele kompetanse effektivt. Jeg tror at måten å gjøre det først og fremst handler om forpliktende samarbeidsstrukturer med andre. Dele kompetanse gjennom strukturert samarbeid. Forrige innlederen her var faktisk noen gode eksempler på hvordan man kan gjøre det. Og det handler også om å anerkjenne og samordne seg med andres kompetanse. Enten det I kommunale tjenester, I Bufetat, eller hva det måtte være. Og her det stor lokal variasjon. Hvem det som kan noe, og hvem kan hva? Det ikke helt svar på I hele Norge. Og jeg klarte ikke å være å ta med noe som ser et godt reklameeksempel på å gjøre noe sånt. Nemlig å bygge et tiltaks- og kompetansenettverk. I forhold til barn av psykisk syke. Det noe jeg synes vi har fått til I Midt-Norge, I Nord-Trøndelag, I samarbeid mellom RBUP og BUP Levanger, som ressursenheten I dette nettverket, og kommuner. Så situasjonen faktisk at alle
kommuner i Nord-Trøndelag ved hjelp av interkommunale løsninger er dekket av et tilbud per i dag om forebyggende grupper for barn 8-12 år, og i løpet av noen år vil det også være dekket av ungdomsgrupper og familieintervensjon. Strukturert. Og for å drive med disse tiltakene, så må kommunene som utførere, de må være med i nettverket. De må ha forpliktet seg til kvalitetssikring. Og delta i å hjelpe sine nabokommuner. Så i hvert distrikt så er det en ressursenhet og en gruppe kommuner som samarbeider om opplæring og veiledning. Så prinsippene er gjensidige forpliktelser og strukturer. Det å tenke langsiktighet i forhold til å utvide og vedlikeholde tiltakene, opprettholde kvalitet. At den bygger på egne og felles ressurser primært, ikke blodoverføringer fra Oslo. Og at en tenker en ansvarsdeling mellom tjenestene overfor befolkningen og overfor spesielle grupper. Og funksjonene som et sånt nettverk kan ivareta, er blant annet det å spre nye tiltak til kommunene og også til andre linjer i det samme distriktet. Drive med opplæring og veiledning strukturert. Spre ny kunnskap. Spre ny handlingskompetanse. Og ikke minst, kanskje det viktigste, å arbeide med motivering og vedlikehold på lang sikt, slik at vi ikke snakker om tiltak som blusser opp, bare kort og dør hen. Og havne på gravplassen for de gode prosjekter. Den er full, dere. Der vil en havne, hvis en baserer seg på entusiasme alene, bare på tro og kreativ synsing, bare på lokalt funderte prosjekter, ikke har en forankring oppover i systemet sitt, ikke har en forankring i publikum og befolkning, ikke har et avklaring av økonomisk ansvar og finansiering, ikke har et langtidsperspektiv på hvor skal dette bære hen. Hvor mye tid har igjen? Ingen som passer på det. Vel, for oss å se litt på arbeidsdeling, teoretisk kanskje, så er jo BUPs hovedoppgave, psykisk helsevern for barn og unge, de skal først og fremst drive med det en kaller indikativ hjelp, altså utredning og tiltak utifra å ha symptomer, kanskje ha en lidelse. Og de har et særansvar for å fokusere foreldres problemer i den sammenhengen. Men de har også en like viktig rolle i forhold til å være en kompetansestøtte til andre tjenester. Så ved hjelp av det kan det være lettere for barnetjenester i førstelinje, for å bruke det samlebegrepet, og i fulle sin rolle, som skal handle om mer selektiv hjelp, det å dekke behov utifra å tilhøre en gruppe, for eksempel forebyggingstiltak, og gi indikativ hjelp i form av tidlig intervensjon eller henvise til det det måtte være behov for. Voksentjenestenes minimumsansvar i terrenget her handler kanskje mer om det å fange opp og videreformidle barn som i denne livssituasjonen, at de fokuserer også på foreldrerollen, ikke på alle andre roller og på det problemet de er henvist for. Også fokusere på familie og pårørende. Og at den i tjenesten sin har et øye også for barn som pårørende. Så er det nok sånn at det er et felles ansvar for alle nivåer og alle tjenester, det å utvikle tiltak til denne befolkningsgruppen, gjør det i et nettverk, det vil være best for alle parter, slik at det finnes noe som passer på ulike nivåer, og passe for barn som har ulik grad av belastning og ulik utforming av hvordan de reagerer på denne livssituasjonen.
en løs kalkyle på hva omfanget av behovet her. Jeg skal ikke gå gjennom hele resonemanget, men kanskje det sånn at hvert år vil 0,5% av barnebefolkningen være nye barn med behov for forebyggende tiltak, selektiv forebygging, I denne gruppen. Ta og regne etter I din kommune, hvor mange hundre barn det, eller hvor mange tiotals. Kanskje det noe I nærheten av 0,3% av barnebefolkningen som hvert år, nye tilfelle, har behov for hjelp fra psykisk helsevern for barn og unge. Enten det handler om utredning og behandling, habilitering, tilintervensjon eller støtte- og omsorgstiltak. Det noen avklaringer som det kunne vært behov for å få gjort I dette terrenget. For eksempel, hvordan håndteres informasjon om foreldres problemer I barnsjournaler? Det finnes mange praksiser på det, ulike praksiser faktisk, men en standard på hvordan det korrekt å gjøre det, og tjenlig å gjøre det, den finnes ikke. Familienes behov faktisk at helseopplysninger til ulike familiemedlemmer skal kunne sammenstilles og ses I sammenheng. Det familiene har behov for. Og derfor har vi bruk for, riktig nok basert på frivillighet og samtykke for å ivareta jussen, en rutinemessig måte og en tradisjon på å sammenstille helseopplysninger, slik at enkeltinstanser og en instans imellom kan dele informasjon på en tjenlig måte for familiene. En mulighet kunne jo være å bruke fastlege og helsestasjon som en informasjonssentral. Den skulle sikkert bli overlastet iblant, så derfor trenger mer enn en. Jussen vanskelig I dette terrenget. For juristene. For familiene det ikke det. Andre avklaringer som det kan være behov for å diskutere, ikke nødvendigvis svare på, hvor omfattende ansvar det nødvendige av psykisk helsevern for barn og unge tar for foreldre. Hvor langt skal de gå inn I foreldres problemer og forsøke å gjøre noe med det de har behov for, skaffe hjelp, selv gå inn I det? Det en variant av utvidet pasientansvar, utvidet familieansvar, som man snakker mest om I voksentjenester, nemlig hvor langt skal voksentjenester gå I å vareta barn og familiemedlemmer, men det faktisk til stede også I psykisk helsevern for barn og unge. Hvor langt skal en ha ambisjoner og ansvar og krav om å ivareta foreldres problemer I denne barnetjenesten? Og det finnes en del institusjoner, spesielt I rusomsorgen, men en del andre steder også, der en legger inn hele familier, eller der barn med foreldre I en innleggelse. Der et sentralt spørsmål. Skal alle familiemedlemmer ha en selvstendig pasientstatus, eller I hvert fall ha pasientrettigheter juridisk under en slik innleggelse? Det ingen avklart tradisjon eller formalitet på hvordan det skal håndteres. Har et medinnlagt spedbarn I en rusinstitusjon rett til å få vurdert, og så videre, som det heter I pasientrettighetene. Hvilke instanser som bør ha de forskjellige spesifikke tiltakene for den målgruppen her, det sikkert noen skal forsøke å lage en sentral løsning på. Det som I hvert fall vesentlig at den I et område, geografisk distrikt, har en avklaring på hvordan den skal få til en dekning av de forskjellige typer tiltak som trenges. Ja, da tror jeg kanskje har gjort det jeg skal gjøre. Hva sa du? En minutter. Det var det. For jeg har I grunn sagt det jeg hadde tenkt sist.